Kan man verkligen lita på det där? Ja, visst han kan det, vet du. Dessutom kan vi se med disse nye pjeksene her, da, så blir det ganske ukompliserte underbensfrakturer, som det heter. Sånn at benet går liksom rakt av i pjekskanten her, da. Zvapp! Altså. Ja. I stedet for den gamle spiralbrotten. Ja.